veldig dårlig start å starte med det. Så vi spilte inn noe som er mye dårligere. Fy faen! Må jo bare få si da at denne låten skrev, fikk jeg av Hanne når jeg fylte 66, og jeg var så lykkelig. Og den var så herlig å synge på scenen. Så den skal, den synger jeg jo med jevne mellomrom. Men da liksom var det, og du var med. Ja, det var så gøy. Det var jo starten til hele dette albumet. Ja. Jeg sang den i duett med deg, og så tenkte jeg, jeg må lage en sånn plate. Ja, selvfølgelig. Da jeg synger med de som jeg har skrevet til og jobbet med. Ja. Det er så gøy, altså. Gud, så jeg, nå ble jeg litt sånn klemt på håret da, men det gjør ikke noe. Sånn, nå kjører vi. Man er ikke så fin på håret med disse her på uansett. Det er så vanskelig. Jeg synes jeg klær det veldig godt. Ja, det gjør det. Ja, det er sant. Det er sant. Det er veldig bra. Her fra TV-en. Det er litt lag. Yes. Ja. Men jeg kan skru, kan du bare hjelpe henne å skru opp headsetet hennes? Hjelpe henne? Sånn. Jeg kan jeg fikse selv, for helvete. Okay. Sånn. Ja, nå er det jo. Ok. Da prøver vi. Hele greia. One for the road. Da lyser stjernene sterkere. Små glimt av sølv lyser opp i kveld og i meg selv. Så når det får gå litt tid, da begynner alt på ny. Det er vinter nå, men dagene går og blir til vår.